Så vi er samlet på Marienløy Stadio Godstad. Godt. Vi hører en kanon i om Lasse Norås. Her har vi Napoleon Romsås i kunstig skåringsposisjon. Lasse Norås prøver å komme høyere i banen. Den da. Over Barri, får shotten ut i feltet, hendes ned. Kjempesjanse for Herman Stengel og Strømskodse. Hilsvik, ned mot Stengel, han holder den inne. Nytt godt angrep. Slår den godt. De produserer sjanser over en lav sko her nå, Strømsgodset. Valsvik igjen. Her åpner det seg opp, Jens Hjertø-Dahl. Og det er lekent gjort. Havner hos Yaw Paintsil. Ropes også på hens. Guddal rager, Skjærvik rager. Jens Hjertø-Dahl, Barri, enorm spens, Lasse Norås har skåringer, Runar Norheim løfter inn, og der er Barri nære på. Ulland Andersen, Herman Stengel, er ledig helt motsatt, det ser jo naturligvis Herman Stengel. God ball inn, og der sitter han fra Melkersen! Godset foran! Sin fjerde hjemmeskåring for sesongen. Flott gjort av Herman Stengel. Løfter blikket. Logi Tomasson. Dette kan han. Inn til Melkersen. Men de holder armene oppe der for offside. I hvert fall Guddal. Vi skal se nærmere på den. Vartegnet og armen i været. Skåringen strykes. Vi er like langt. 0-0. Jakob Napoleon Romsås. Motsatt ligger Yaw Paintsil. Dette er Lasse Norås. Jens Hjertø-Dahl fyller på. Yttergård Jensen. Flott frispilling. Bedre tid denne gangen, og han finner Jens Hjertø-Dahl. Få hedde, umarkert fra 7 meter, men får ikke noe kraft bak den. På hverandres tredel, cirka like mange ganger. Oi, nydelig tatt ned av Napoleon Romsås. Gode tyngdeoverføringer, finner Lasse Norås! Rett på. Vokser seg inn i dette oppgjøret, vært toneangivende. Her kombineres det meget godt, og det er midtstopper, venstre sidestopper, Vetle Skjaervik som kommer til avslutning. Dekker rom godt, Ruben Jenssen, nydelig takling av Jens Hjertø-Dahl, Napoleon Romsås setter den i bakrom mot Lasse Norås, alene gjennom, han er presset, får dratt seg fri og skårer! Sånn kan det gjøres! Spissbare til Tromsø! De fungerer så godt sammen! Sjette goal for sesongen. Og stilner Marienlyst. Jens Hjertø-Dahl vinner ballen. Napoleon Romsås finner Lasse Norås, og det han gjør her er meget bra. Det er godt gjort. Gjør det samme, tar med seg Napoleon Romsås, spretter hans vei, nytt skudd og nesten ny scoring. Bråtveit får slått den unna. Viktig redning. Bare fjerde gangen Tromsø har skåret først denne sesongen, og de har vunnet de 3 gangene de har gjort det før. Men her kan Herman Stengel svare. Vinkelen er spiss. Med ballen. Helt over på bakre. Og Jensen er der. Det er en god variant. Så er jo det man da ikke får med Tøye på benken, det er ekstra dødballkraft. Valsvik tilbyr det, Tøye gjør det også, så vi får se. Logi Tomasson løfter inn, men det er flere som kan trykke til. Napoleon Romsås får tatt ned den Kjetar Antonsen, det er sterkt, og her er Lasse Norås inn i banen igjen. Samme oppskrift. Avslutningen ikke like god denne gangen. Men nå er det ny dødball. Stengel. Helt over på bakre. Det er godt slått. Jensen får bokset unna. Siralai tilbake til Herman Stengel. Og Jensen. Han holder den. Menert til Stengel. Løfter opp presist mot Valsvik. Og der glipper det ikke. Det er helt ufattelig. Det så ut som en sikker scoring, men han henter seg inn igjen. God vending. Får slått inn. Og der, nok en gang, får Tromsø ryddet unna fra egen målstrek. Logi Tomasson. Innlegget er godt mot Jesper Tøye. Et ellevilt trykk her. Herman Stengel. Og den går over. Og kampen er slutt. Tromsø